Hey peeps, før vi setter i gang med den videoen her, så jeg så utrolig gira på et nytt samarbeid jeg har fått. Dette et samarbeid som jeg har hatt villet samarbeide med ganske lenge nå, og som jeg vet at noen av mine kollegaer har samarbeidet med før, og jeg har tenkt sånn, I want that as well. Og det ping, ping. Er det noen som ser på det her? Denne videoen her i samarbeid med Daniel Wellington. Og for dere som ikke har hørt om Daniel Wellington, for det første, hvor har du bodd? Daniel Wellington en av verdens fineste klokkemerke. De så stilrene, og hver gang man hører Daniel Wellington, så tenker man sånn, girl. Jeg helt frelst av disse klokkene her, så jeg så enormt takknemlig for at de har lyst til å samarbeide med meg. Disse klokkene her splitter nye. De har så å si akkurat kommet på markedet. Jeg har selvfølgelig en kampanjekode til dere, som Nelly K i store bokstaver. Da får dere 15% rabatt på de klokkene her. Og selvfølgelig så finnes hjemmesiden til Daniel Wellington i infoboksen min. Det bare å klikke og sjekke ut. Jeg kommer også til å gi direkte link til hvor dere kan kjøpe disse klokkene her, sånn at dere kan komme rett inn på siden. Jeg har fått en klokke i sølv, og så har jeg fått en i gull. Så når jeg drar på byen da, for å si det sånn, kommer jeg til å bruke begge to. Jeg veldig usikker på hvem av de klokkene her jeg liker best, fordi begge tar seg veldig bra ut på hånda mi. Den sølv litt større enn den som i gull. Jeg så frelst av gull, jeg elsker jo gull overalt på jord, så den her kommer jeg til å bruke enormt mye. Men så liker jeg store klokker, så jeg kommer også til å bruke den ganske mye. Men altså, girl! Altså, når jeg sitter sånn her, de bare passer sånn da. De er sånn støpt. Jeg bare sier det. Hailey Bieber håndmodell for disse her, så klokkene passer for både kvinner og menn, og det jo veldig bra for meg, for jeg ser ut som en blanding av begge to, så da jo det jackpot til meg. Her så står det at Iconic Link, altså klokka, har en luksuriøs tredelt metallreim, hvor hver del individuelt utformet og laget av massivt stål. Den sitter sånn støpt på hånda mi, liksom. Rustfritt stål står det her, det nice. Så husk å bruke koden min NELLYK for 15% rabatt hvis du har lyst på en Daniel Wellington-klokke for deg selv, eller om det en veldig fin julegave. Jeg kjenner at jeg har lyst til å gi en av mine klokker som en julegave, så da får du en luksuriøs julegave å gi bort, og en ting som alle trenger. Så husk å sjekke ut infoboksen for mer informasjon. Dere klar for å starte med videoen? Lego! Jeg tar en p-pille nå, så ikke jeg glemmer det. No babies. Det har jo foregått en trend på YouTube i noen uker nå, hvor man skal svare på de samme spørsmålene som det man gjorde for 5 år siden. Dette var en video som jeg hadde lyst til å lage ganske lenge, når jeg først så den på svensk YouTube. Men så hadde jeg tatt vipper. Og jeg tåler ikke noe som kalles for MI, som i vippelim, så øynevinene var jo kjempehovne. Så jeg kunne ikke jobbe på noen dager, men på den tiden så har jeg faktisk tenkt til at jeg ville ikke lage en vanlig 5 år imellom, for at det var en morsom video, og jeg kunne lett ha lagt den ut. Men hvorfor ikke gjøre en liten vri på det? Hvorfor ikke svare på de samme spørsmålene som det jeg gjorde på min aller første under dyna-video for 3 år siden? Videoen heter Min verste sexopplevelse, og har 185.000 visninger, så det jeg jo veldig stolt av. Det jo kjempegøy. Videoen publisert 3. november 2016, så det 3 år siden jeg publiserte denne. Er det noen som vet hva pikken sang til fitta? You raise me up so I... Ok, kanskje vi skal spole til spørsmålene, eller? Andrine Su lurer på, når fikk du din første mens? Jeg fikk faktisk min første mens ganske sent. Jeg fikk det i 10. klasse. Jeg husker så godt når det skjedde. Fy fader, det... Det ikke noe poeng for meg å vise dere hele den slutten her, fordi at dere følger meg, dere kjenner til denne historien her. Jeg fikk mensen i 10. klasse. Og så hadde jeg fortalt da historien om at jeg var på videregående tour, og jeg fikk mensen da jeg var på videregående. Og det som jeg synes jeg gjør feil her, at jeg sier at det sent å få mensen i 10. klasse. Egentlig så det jo ikke det. Mange får mensen i forskjellige tidsalder, sånn det bare. Her kunne jeg gjort 10. klassinger redde. Oi, shit, jeg har ikke fått mensen enda, jeg har fått det sent. Så sånn sett så har jeg forandret meg mye. Men jeg fikk mensen i 10. klasse. Fremdeles, det har ikke forandret seg. Når det greit å begynne med sånn ekte kjæreste på en måte, at man kysser for eksempel? Når det greit å få seg en ekte kjæreste? Vet du hva? Jeg tror ikke det finnes noen aldersgrense på det å få seg en kjæreste. Hvis man synes at en gutt søt, og man har lyst til å kysse med den gutten, og gutten har selvfølgelig lyst til å kysse tilbake, så
så gjør man det. Det mange som sier sånn, ja, besteforeldrene mine, de møttes i 7. klasse, og de lever enda sammen og har det så bra. Og det her sier jeg også nå, at jeg synes ikke kjærlighet har noe alder i det hele tatt. Du er forelsket i 1. klasse, så er du forelsket. Og det verste jeg vet er sånne folk som er sånn, høh, når 4.-klassinger tror de har funnet real love. Hvem faen er du som 20-åring, 25-åring, 30-åring til å si hvordan barn føler for hverandre? La de nå, for de så er det jo ekte, ikke sant? Jeg skjønner jo det at forhold i 4. klasse er jo ikke det samme som det å være gift. Altså, det skjønner jo alle sammen. Det er jo ikke det som er poenget. Jeg synes det er drittfint. Er du glad i noen? Kyss, da gjør du det. Sånn er det bare. Solveig.gp lurte på, hvor gammel var du når du hadde sex for første gang? Mamma... Hold deg for ørene. Nei, det er tullet, det er ikke så ille. Jeg var 15 år. Jeg vet at det er 16-års aldersgrense og sånn, men det er litt få som holder det. Jeg oppfordrer ikke med 16-års aldersgrense, det er ikke det jeg sitter og driver med. Men han som jeg hadde sex med første gang, han var jo også forlovet med. Og vi var sammen i nesten 4 år, og vi ventet kanskje et helt år før vi hadde sex for første gang. Så det var veldig ordentlig. Det var ikke bare et one-night stand liksom på en Smirnoff-fylla. Det var ordentlig kjæreste. Det samme sier jeg nå. Jeg var fremdeles 15 år gammel. Jeg tror det var et halvt år før jeg ble 16. Og som jeg sier i videoen her også, så oppfordrer jeg ingen til å ha sex før jeg er 16 år. Og jeg er veldig, veldig glad for at min første sex var med kjæresten min, som jeg hadde vært sammen med såpass lenge før vi hadde sex første gang. Men som jeg sier, det var ikke noe fylla. Det var planlagt. Hvor får man kjøpt p-piller? Det får du kjøpt på apoteket. Men for å få p-piller så må du ha resept, og da må du enten dra til legen eller til helsestasjon for å få det. Det er gratis for ungdom å dra dit. Så jeg anbefaler å gå til helsestasjon, for der det er gratis, hos leger er det ikke gratis, og der må du ha med voksne. På helsestasjon anbefaler jeg deg å gå. Du trenger ikke ringe eller bestille time, du bare går på helsestasjon, og så peker du ut hvem er det som var der først, og så sier du ja! Og så peker du ut deg, og så blir du min på et rom, og så sitter dere bare og prater, og så spør helsestasjonen. Har du vært der før? Da sier du nei, ja, det kommer til å være der før, ikke? Så spør du, hva er det du har? Da sier du bare at du har lyst til å begynne på p-piller, og så spør du deg kanskje hvorfor du har lyst til å begynne på p-piller, da sier du at du vil bruke det som prevensjon, hvis du er 16, eller så kan du bruke det som for å slippe mensen. Noe jeg gjorde da jeg skaffet meg p-piller første gang. Og da måler du blodtrykket ditt, for det man gjør som vet at p-pillen er eller at du kan ta p-piller, for det er mange høyt blodtrykk, så egentlig. Herregud, så fort jeg prater, og så jævlig mye jeg prater, er det mulig? Du spurte, hvordan får jeg tak i p-piller? Helsestasjon. Ferdig snakka. Er det en som lurer på når guttene blir mer interessert? Gutter er jo kjent for, og vitenskapen sier og alt sånn bla bla bla, at gutter de blir jo litt saktere modne enn oss kvinner. Vi kvinner, vi vokser fortere til. Fordi at vi er kvinner og vi er best. Neida, jeg bare tuller. Jeg er ikke noe feminist, så... Men jeg tenker at kjærlighet går sin gang. Det å gå rundt og vente på at noen skal bli interessert i deg, det er veldig trist. Det burde du ikke gjøre, for da suser du bort masse tid. Jeg vet ikke om det var noe... Det er jo akkurat det jeg driver med nå, da. Jeg nådde 25 til og med. Her var jeg 22. Gutt! Guttene blir mer interessert liksom når de finner noe å være interessert over, tenker jeg. Og det som er så viktig å ikke gjøre, fordi det gjorde jeg mye, og det er det at man skal være tøffere, eller kulere, eller mer sexy, eller mer utagerende, eller whatever, bare for å få litt mer oppmerksomhet. Jeg synes at det er patetisk, fordi at du finner real love når du virkelig kan være deg selv, og en gutt eller en jente liker deg for den du er. Det må vel være mye mer avslappet enn å drive og hype seg opp hele jævla tida. Kan man bruke tampong når man bader? Skal jeg si den ting? Jeg er faktisk litt usikker, men jeg tror det. Tampongen, ikke sant? Den går jo så langt opp, og så lukker det seg, på en måte. Fitta lukker seg. Hvordan? Jeg vet ikke. Men jeg tror det går greit. Jeg har dusjet mange ganger med tampong, og det har gått helt fint. Så jeg tror man kan gjøre det. Ja, man kan bade med tampong. Jeg har gjort det mange ganger. Det kan etter hvert føles litt ekkelt, fordi den blir litt sånn stor, men samtidig så er det jo vått der hele tiden, sånn at det presser ikke unaturlig mye, på en måte, da. Men nei, fitta lukker seg ikke. Altså, den er jo alltid lukket på en måte. Men du presser jo, når du kommer gjennom denne gangen, hvor du presser tampongen gjennom, så er det jo liksom... Da går den tilbake til sitt, på en måte, da. Det er veldig mange som stiller spørsmål om hvordan kan man få han til å like deg, hvordan vet man at han liker deg, hvordan er det du kan få hans oppmerksomhet. Altså, et godt tips, da, det er på en måte...
å bli venn med de først. Altså, det er veldig kul sånn der, å, han kuleste gutten i 10. klasse, han som alle vil date, han som alle vil ha, liksom. Altså, nøkkelen, altså, det er å være deg selv, og ikke lat som du er andre personer. Kjære jenter, jeg vet at det er mest jenter som sitter og følger med på meg. Ikke så utrolig irriterende, jeg har så høy musikk. Ikke føl at dere er nødt til å forandre dere, ikke føl at dere er nødt til å gjøre dere så til. Det er vanlig å gjøre seg litt til, sånn, det gjør jeg til og med i en alder av 22. Men ikke føl at dere er nødt til å gå i annerledes klær, eller farge håret deres, eller begynne med sminke, eller gå med mer sminke, ha på neglelakk, nå forklarer jeg akkurat sånn jeg er. Men ikke føl at dere er nødt til å gjøre det for å få en gutts oppmerksomhet. Husk at... Ok, ja, jeg skjønner! Jeg skal forandre meg, ok? Det er veldig viktig at dere er dere selv. Det er vel egentlig det tipset jeg har, for at det er det jeg har gjort. Og jeg har hatt 4 kjærester, eller sånn. Det er ikke noe å skryte av det, da. Ok. På hva som er min verste sexopplevelse. Ok, mamma, nå kan du skru av dataen. Det var, jeg tror det var aller første gangen jeg skulle ha sex. Det var veldig, veldig flaut. Jeg vet at det er veldig vanlig at jenta ligger, altså at, misjonær da. For dere som ikke vet hvor misjonær er, så er det når jenta ligger nede, og så ligger gutten over. Jeg hadde ikke den stillingen, det er liksom det som er det mest vanlige å ha når du skal ha sex for første gang. Men jeg satt oppå, og det var så vondt, synes jeg. Og det var så kleint. Det varte sånn 2 minutter, fordi broren hans kom inn. Og der lå jeg. Hello, hei, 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 vi har bare sex for første gang. Og du kom inn og ødela mitt livs første sex. Som jeg alltid kommer til å huske på. Nice! Ja, det var jo en veldig klein opplevelse, men samtidig litt sånn søtt, synes jeg da. Fordi at vi var så unge, og vi var så stressa, og vi var sånn... Men det var dritkleint når broren hans kom inn. Men jeg vet ikke om det er det kleineste nå. Jeg har delt en av mine kleineste sexopplevelser i en egen storytime, hvor det var accidentally at en fyr tok meg rumpa. Og så begynte jeg å gråte, og det var forferdelig. Han i priv lurte på om jeg blødde for første gang når jeg hadde sex. Nei, det gjorde jeg faktisk ikke, og jeg husker at jeg var så livredd for det. Jeg var så livredd for at jeg skulle blø, for det hadde vært så flaut, og det gjør det sikkert kjempevondt og blø, og bla, bla, bla. Men jeg gjorde ikke det. Og det har jeg hørt er fordi at hvis man sykler mye, eller hvis man rir mye på hest, så kan den her hinna, som de sier, sprekke, og at man kan blø da, eller sånn. Og jeg husker, jeg reier jo veldig mye på hestene og mindre, så jeg tror det er derfor. Men så sier de jo også at det er ingenting som sprekker, og så videre. Men jeg blødde ikke. Og jeg vet at det er mange av mine venninner som heller ikke gjorde det, så ja. Ok, en gang for alle. Jomfruhinne er et begrep, det er et misvisende begrep. Det er ingenting som heter jomfruhinne. Jomfruhinne er et annet ord for kjedekrans, tror jeg det heter. Og det er at rett innenfor kjeden så ser du for deg at det er et hull som det her. Noen har mye slim rundt her, eller en slags hinne-typ, mens andre har veldig mye, veldig lite, sånn at det er alltid et hull i den her hinne-greia, som er elastisk. Det er ingenting som sprekker, den bare utvider seg når det kommer en penis inn i the JJ. Grunnen til at noen blør når de har sex for første gang, eller som har sex også mye, er at du kan få en rift i vaginaen, og det er at noen er veldig trange. Det er noe som man er når man ikke har hatt sex i det hele tatt. Og noen er generelt veldig trange også hele tiden. Og da kan man fort få en rift inni fitta. Det er ikke noe farlig. Det kan bare svi litt, det gjør litt vondt, og du kan blø. Så det er ingen hinne. Det er, ser for deg at det er en donut, typ, som utvider seg når du putter noe tjukkere enn hullet i donutten, skjønner du mener? Ja. Hva skal vi bruke av bind og OB for første gang? Og det er veldig individuelt. Hvis man, altså de anbefaler jo da å ikke bruke OB før du har hatt sex. Altså det kan gjøre litt vondt. Pluss at når man får mensen for første gang, så er det veldig få som blør veldig mye. Og hvis du blør veldig lite og har i en OB, så kan det gjøre litt vondt, for da er det for tørt. Jeg anbefaler å bruke bind de første månedene, i hvert fall. Jeg sier det samme, og det er at jeg anbefaler for dere som ikke har hatt sex, å starte med bind. Rett og slett fordi at man er mye mindre i kjeden når man ikke har hatt sex, og da kan det gjøre også litt vondere. Men hvis du er en person som ikke har hatt sex, men som blør ganske mye, så kan du prøve de minste OB-ene, og så ser du om det fungerer. Og så presser du den så langt opp du kan. Ikke noe farlig, det er en tråd der som sitter bomfast i OB-en. Dra i tråden i OB-en, bare for å liksom berolige deg selv da, fordi at den sitter hardt, men da kjenner du det selv hvor hardt den faktisk sitter. Gå litt rundt, kjenn om du kjenner den, press litt som om du må bæsje, sånn ser det pleier jeg av og til å gjøre, bare sånn, presse sånn, for da kjenner jeg at den sitter ordentlig. Hvis du kjenner at det gjør litt grann vondt, vent i sånn 5-10 minutter, og hvis det fremdeles gjør vondt da, så dra den forsiktig ut og ha heller bind. Bør man helst si til foreldrene sine når man har fått mensen eller ikke? Jeg elsker deg, du er forbilde.
mitt. Åh, tusen takk, jeg elsker deg også. Ja, man burde si det. Jeg vet at det er veldig mange som ikke har så godt forhold til foreldrene sine. Men snakk med hvertfall mamma. Fortell henne at du har fått mensen. Jeg sier fremdeles nå, som jeg sier i denne videoen her, er at jeg anbefaler virkelig å snakke med mamsen eller papsen. Den du har best kontakt med. Spiller ingen rolle om det er mamma eller pappa, men den som du føler du kan snakke best med da. Ellers så kan du også henvende deg til en helsesøster, og så kan helsesøster også hjelpe deg med hvordan du eventuelt kan forberede mensen, eller hvordan du kan gjøre det bedre, eller hvordan du kan snakke med foreldrene dine om det. Fordi at det er veldig greit at de hjemme vet at du har mensen. For det første kan de hjelpe deg med å kjøpe riktig bind og OB. Som sagt, som jeg sier her også, så er det jo greit at de vet hvis du har mye kramper, så kan de hjelpe deg med legetimer, og så videre og så videre. Hør på om jeg noen gang har faket en orgasme. Kjempefint, du ble på håret forresten. Tusen takk! Ja, det har jeg gjort. Ja, jeg har gjort det. Hvordan føles det å ha sex? Er det ubehagelig? Hvordan det føles å ha sex er jo også veldig individuelt. Det kommer an på om du er veldig trang, eller om du er løs, eller hva faen du er. Men veldig mange synes at det er digg. Det er derfor mange blir avhengig av det, eller har sex med kjæresten sin hele tiden. Så det kommer veldig an på hvor ofte du har sex, for eksempel. Jeg synes det var veldig vondt de første gangene. For når man ikke har hatt sex, så er man naturligvis trang der nede da. Men hvis du har hatt sex en stund, så utvides jo. Glussa litt da, liksom, hvis du skjønner. En ting som jeg heller ikke sier i denne videoen her, er at det finnes jo en rekke sykdommer, som for eksempel som er en sykdom som gjør at det er vondt å ha sex. Jeg selv har stutt borti enkelte ganger hvor det gjør veldig vondt å ha sex, uansett hvilken stilling jeg ligger i, uansett om pikken hans er liten eller stor, så har det gjort vondt. Jeg vet ikke hvorfor det skjer, men det skjer sjeldent. Men noen har jo dette her hele tiden, og har problemer med å ha et velfungerende forhold. For mange så er jo sex i et forhold ganske viktig. Men dessverre så finnes det sykdommer som gjør at det kan gjøre veldig, veldig vondt å ha sex, og som gjør at folk ikke kan ha sex i det hele tatt. Hvorfor tror du det er et sånt press med å ha sex så fort som mulig nå for tiden? For å være helt ærlig, så er jeg veldig usikker, men jeg tror det handler noe om det at barn vil bli fortest mulig voksne, og det er kult. Jeg føler på en måte at det er akkurat som røyking, det er sånn der, hvis ikke du røyker, så er du ikke kul, fordi at det er en voksen ting å gjøre, og du er kul om du har sex, men sånn er det absolutt ikke. Husk at deres aller første sex kommer dere til å huske for resten av deres liv. Prøv å gjøre det om til et bra minne. Dette er også noe som jeg har tatt opp ganske mye i under dine videoene mine, og det er det at ha sex for første gang med en person som du stoler på, som du kjenner litt, eller som du er kjæreste med, fordi at det er noe som du husker for resten av ditt liv. Men jeg tror absolutt ikke at barn og unge, det høres veldig feil ut når jeg sier barn, men altså når du er 14-15 år da, så tror jeg ikke det handler om at det er en voksen ting å gjøre, sånn som jeg sier i denne videoen her. Jeg tror heller det er press, både fra venner, grupper og kjærester, at man vil ikke være annerledes, man vil være som alle andre. Takk Gud for at det forandrer seg, man blir litt mer unik når man blir eldre, men utifra alle spørsmålene som jeg får på under dina, så er det veldig typisk at jeg har ikke gjort det her enda, jeg har ikke fått mensen enda, men alle andre har det, jeg er ikke som alle andre. Så jeg tror det handler mye mer om det her med at det er press på å gjøre det. Jeg synes det er så trist, for at sex er en ganske stor greie å gjøre. Det er ikke bare liksom. Hvordan var det for deg i puberteten? Altså, jeg var jo en av de jentene som fikk pupper treigest. Jeg fikk pupper i, jeg husker at jeg begynte, altså jeg kjente på puppene mine hele tiden, fordi venninne mine hadde sånne kjertler, ikke sant? Og puppene mine var bare helt flate, det var ingenting. Altså, jeg hadde mye kriser, og jeg fikk mensen sent, det var jo digg. Puberteten for meg var egentlig helt forferdelig. Fordi jeg var jo en jente med masse energi, og hadde ADHD til helvete. Jeg hadde problemer hjemme, det var så mye greier. Og i tillegg til alle disse hormonene som bare forsterket igjen ADHD-forsterket følelser, jeg var et vrak. Men jeg husker også samtidig at det var litt stress, at jeg fikk mensen sist, og jeg fikk pupper sist, og det var liksom, jeg kjente veldig på det. Og det er jo veldig trist. Når du er i den alderen der, så er det så mye mer andre ting som er viktigere å fokusere på enn når du får pupper og når du får mensen og alt det greiene der. Håper virkelig at skoler og lærere har blitt mye flinkere på å fortelle barn og unge at ikke det å få pupper, at det gjør ikke noe om det er litt senere. Å få barn og unge da til å slappe litt mer av rundt det her med kropphysteri, og det å være fornøyd med seg selv er så utrolig viktig, fordi at det er du som skal leve i din egen kropp, ingen andre, og det er viktig at du er fornøyd. Du skal ikke være fornøyd hvis andre er fornøyd med din kropp, på en måte. Jeg skjønner jo at det er kult at hvis noen sier, du har så fine pupper, så blir det litt sånn, ja
kanskje jeg har det. Eller hvis noen sier sånn, herregud, har du ikke fått pupper? Og så ødelegger det selvtilliten din. Det synes jeg er så trist, så jeg håper virkelig at lærere er flinke til å fortelle barn og unge og foreldre, og fortelle at det er ikke noe stress. Ting kommer når det kommer, og du er flott og unik på din egen måte. Jeg er her uten en eneste form, men allikevel så har jeg kjempefine venner, og har hatt kjærester, og har en jobb, og altså, det tok noen år for meg å bli selvsikker, men det var fordi at jeg ikke hadde noen som fortalte meg hvor fin og flott jeg var, da jeg var 7. klassing. Men det er derfor jeg er her. Jeg er jo her for å gi dere den følelsen og vise dere at uansett om hvor mye du feiler i livet, så er du kul og bra og fin på din egen måte. Og jo mer unik det er, jo kulere er du. I mine øyne da. Det er litt dere jeg vil ta litt ekstra godt vare på. Men det var videoen dere. Det var gøy. Husk å sjekke ut siden til Daniel Wellington. Kode og alt det greiene der ligger i infoboksen, så det er bare å sjekke det ut. Så håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp. Snakkes vi i neste video. Ha det.